Så en dress har jo ganske mye å si i forhold til ja, hvor langt du kommer ned i bakken da. Adrian Livelten har en litt spesiell jobb. Han syr hoppdresser. Siste året på ungdomsskole 10. klasse, ja. Så sier det i skoleprosjekt Guds åtak til lillebror selv. Det er en grunn til at han er god på det han gjør. For han er nemlig skihoppe selv. Det at jeg hopper og syr, det at jeg kan teste ut nye ting i forhold til ny cut på dress eller nye ting. Da. Og så kan jeg teste ut selv før jeg syr det til de andre i forhold til om det funker eller ikke. Man leter jo hele tiden etter ting som skal fly godt, men det er jo fortsatt et regelverk man må holde seg innenfor. For når man syr for kombinertlandslaget, er det viktig at dressene sitter riktig. Dressen skal være 1-3 cm større enn det kroppen er. Da. Man må hele tiden passe på at de målene er riktige, for hvis ikke så blir det diska. Dette er den raske varianten min, da, hvor dette er litt raskere materiale. En rask dress har mye å si for hvor langt man flyr. Men det er skihopping Adrian satser på i fremtiden. Hvis man skal komme et veldig høyt opp, for eksempel på et landslag eller noe sånt en gang, så kanskje man skal overlate det til noen andre. Da. Men akkurat nå så liker jeg å sy mine ting selv. Ja. Det gjør jeg. Jeg har prøvd å lagt opp noen gardiner og bukser som jeg har vært jævlig dårlig på. Så jeg holder meg egentlig til å sy hoppdress egentlig. Jeg har satt den godt da? Ja, jeg gjorde det. Så bra.